Hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video på kanalen. I dag så skal jeg på Elkjøp og kjøpe meg MacBook Air. Altså en bærbar PC fra Apple. Som jeg skal da bruke til videoredigering og alt sånt. Og så ja... Da snakkes vi igjen når jeg da kommer tilbake fra Elkjøp. Og i sånn folkens, da var jeg hjemme fra Elkjøp. Og som dere ser da, så har jeg... Og som dere ser her nå, så har jeg da kjøpt med en sånn der MacBook Air. En gullfarge igjen. Så ja, det var egentlig alt jeg ville si i denne videoen her. Så takk for at dere så på. Hvis dere likte videoen, så gjerne gi den en like. Abonner på kanalen hvis du er ny. Og gjerne sleng igjen en kommentar i kommentarfeltet, så snakkes vi i neste video, eller livestream, ikke alt for lenge, folkens. Ha det bra.